Sitt Torsjøen da. Koser du deg, Geir? Jeg er på lufta i dag, Kroklaven. På Tyrihandstun og øl og greier. Ja. Etter Gud vet vi har hatt mange turer i heisen nå. Fem. Ja, det er guttene. Jeg har gjort alt dere kan for å ta livet av meg. Det har vært deilig. Så en rimelig velfortjent og etterlengta øl på tynne. Det finnes ingen bakkestøvsmål på meg. Du, vet du hva? I dag har du hengt overraskende bra med. Jeg sa det til Lasse. Fy faen, vi slipper jo, trenger jo ikke vente på Torsjøen lenger nå. Ja da. Nei, men da... blir ikke så veldig mye mer i bakken nå, kjenner jeg. Det begynner å bli flatt lys også. Sola forsvinner, ja. Nei, men da er det vel bare å ønske fortsatt god søndag. Og som dere skjønner, Rovers har det bra på tur. Hid!